president. Takker igjen for svaret fra statsråden, og understreker at husdyr på beite ikke skal lide, men at andre dyr må finne seg i å lide på en måte. Ja, jeg tror det er en del av naturen, at de som står høyest på skalaen, de har muligheter til å forsyne seg av andre. Og det er det som gjør at de forsyner seg av husdyr også. Og når det da blir for mange, så blir det komplisert. Statsråden sier at oppfatter ikke bestandsmålet som absolutt i sånn sammenheng, men heller ikke har en ønske om å gå høyt over det. Det var gledelig å høre. Men når det gjelder absolutt målet, altså kjernen i interpellasjonen var jo hvorvidt man kunne nærme seg bestandsmålet nedenfra eller ovenfra. Men når det er forstått på en sånn måte at man må nærme seg det kun ovenifra, så blir det etter vår mening annerledes enn det som var hensikten. Og så sier statsråden at det kommer flere angrep fra Naturvernforbundet. Det vil jeg tilbakevise. Jeg anser ikke noe av det jeg sa om Naturvernforbundet som var et angrep på dem, men at de hadde uttalt seg på sviktende grunnlag i noen sammenhenger, og det står jeg fortsatt for. Gundersen var inne på belastning på lokalsamfunnet, og det er helt klart at det er ikke lite belastning på lokalsamfunnet vi har fått utover i Distrikts-Norge i dag som det er. Og det gjør at kanskje hvis ikke vi greier å håndheve dette på en måte som gjør at vi oppfyller det etter intensjonene, så ser jeg ikke bort fra at det vil bli aktuelt å få i gang en debatt på rovdyrforliket som sådan. Fordi at det er ikke foretatt noen evaluering av bestandsmålet, sånn som jeg ser det. Og det kunne kanskje være på sin plass. Og strømgjerder er naturligvis ingen morsom sak å møte ute i terrenget når du skal gå en runde. Og hvis du for eksempel snakker om Verrafjella, som jeg nevnte i mitt forrige innlegg, så er det klart at det vil bli milelang gjerde som hindrer befolkningen på flere måter å komme ut i terrenget uten anstrengelser. Lundteigen var inne på det med beitebruken, og det er en veldig viktig bit av dette, og jeg takker for det. Vi kan tenke oss, hvis man kommer til det skritt at man ikke kan ha husdyr på beite lenger, så kommer kongeriket Norge til å se helt annerledes ut i fremtiden. Da får vi en natur som dreier seg om dyrket mark på flatlandet, og så får vi skog på resten, og det tror jeg ikke noen av oss er glad for. Navarsete sa etter at man ble enig om Soria Moria II at det vil bli en endret rovdyrpolitikk. Det ser vi ikke ut til å ha blitt. Men igjen, avslutningsvis vil jeg be statsråden om å klargjøre, kan man nærme seg bestandsmålet nedenfra og ovenifra, eller kun ovenifra? Takk.